lokale ekstremalpunkt. La oss se på denne tredjegradsligningen, som er den samme tredjegradsligningen vi har sett på i et par andre videoer. Men den eneste forskjellen er at definisjonsmengden, altså mulige verdiene for x, er begrenset, og skal her ligge mellom minus 2 og 3. Det kan vi også skrive på en måte her, at df er lik minus 2 og 3, og siden vi har mindre enn eller lik både der og der, så skal endepunktet 3 og minus 2 være inkludert i definisjonsmengden. Så dette er en lukket definisjonsmengde, og det markerer vi med den type hakeparentes på slutten, altså at minus 2 og 3 skal være inkludert. Da skal vi for denne grafen tegne, og da må vi selvfølgelig ha en verditabell, og vi skal også finne minimums- og maksimumspunkter x, og tilhørende funksjonsverdier f av x, globale så vel som lokale, og det skal vi gjøre analytisk, det vil si beregning. Så la oss starte med a, lage en verditabell, og tegne grafen. Da får vi dette resultatet. Og dette her resultatet er jo det samme som vi har fått før, men den eneste forskjellen er at vi her kutter av funksjonen i begge enda, kutter av ved 3 og minus 2, siden definisjonsmengden var begrenset av dette området. Så hvis vi sammenligner denne grafen med en tidligere graf, så ser vi at de er lik med den eneste forskjellen at denne her, den går ned til minusuendelig, den er ubegrenset altså, og denne her, den går opp til plussuendelig og er ubegrenset. Ellers så er disse to grafene like. Så når vi skal finne alle minimums- og maksimumpunkter, globale så vel som lokale, så bruker vi også et tidligere resultat, nemlig at den deriverte av funksjonen, den har vi funnet nullpunktene til, ved hjelp av, så her er i andre gradsligningen da, den deriverte i andre gradsligning, så vi fant det her ved hjelp av ABC-formelen. Og da skal vi bruke dette resultatet for å finne de tilhørende funksjonsverdiene. Så la oss gjøre det. Da har vi altså at x1 er lik en halv minus kvadratrota av 33 sjettedeler, som er tilnærmet lik minus 0,46. Det er altså her. Dette er en derivert lik 0. Her er altså stigningstallet lik 0. Her er også en derivert lik 0, og det var x2-en. Det inntreffer ved en halv pluss kvadratrota av 33 sjettedeler, som er tilnærmet lik 1,46. Så da har vi faktisk funnet i hvert fall to, et minimums- og et maksimumspunkt x, og vi skal finne tilhørende verdi. Så la oss gjøre det, funksjonsverdi. Det er gitt ved f av x1 som er lik. Det der med x1 satt inn, så blir det en halv minus kvadratrot av 33 sjettedeler i tredje, minus 3 halve x i andre, som er minus kvadratrot av 33 sjettedeler i andre, minus 2 ganger x, minus 2 ganger en halv kvadratrot av 33 sjettedeler, pluss 7. Og det her, når vi setter inn her, så får vi tilnærmet lik, satt inn det her i kalkis, 7,51. Så gjør vi tilsvarende for x2. Vi setter inn her og får nøyaktig det samme, bare at vi får pluss der, pluss der, pluss der, nei, pluss der, og ellers likt. Og når vi gjør det, så får vi 4,00. Så det betyr at det punktet der, det er altså x2, punktet der, 1,46, det er x'en, og y'en, det er 4,00, det er et lokalt minimum. Lokalt minimum,
skal begrunne litt hvorfor det lokalt og globalt ganske snart. Dette punktet, som har en x, y er lik, x, y er lik, og x'en til dette er minus 0,46, og y-verdien er 7,51. 7,51, så det er altså dette punktet. Så ser vi at det lokale minimum her, det er ikke det absolutte minimum. Det er jo verdier på grafen som er mindre enn 4, og det aller minste, det er dette punktet. Så det aller minste, hvis vi kaller det x3 da, så er det lik minus 2. Det er det punktet der som er aller minst, og så regner vi ut tilhørende funksjonsverdi, f av x3, som blir lik. Satt vi inn her, minus 2 i tredje, minus 3 halve gange minus 2 i andre, minus 2 gange x, minus 2 pluss 7, og så setter vi ned en kalkis og får minus 3. Så det der er et lokalt maksimum, men det er ikke det absolutt største punktet på grafen, for her er det jo punkt som er større, og det absolutt største, det er det som er på toppen der, altså når x'en er lik 3. Så x3, eller x4 da, er lik 3, det punktet der, regner vi ut tilhørende funksjonsverdi, og får 3 i tredje minus 3 halve 3 i andre, minus 2 ganger 3 pluss 7. Sett inn det, og får 14,5. Med andre ord, det her, punktet her, x, y er lik 3 og 14,5, altså dette punktet, det er globalt maks, det er det absolutt største punktet. Her nede er det absolutt minste punktet, så her har vi at x, y er lik minus 2, og minus 2, det var da minus 3. Så dette punktet her, det er der, og det er altså et globalt min. Globalt minimum. Så det globale, det er dem som er de absolutt største verdiene på grafen. Og det her er også et maksimums- og et minimumspunkt henholdsvis, men de er lokalt sådan, de er ikke de absolutt største. Men de er minst og størst i sitt område, i sitt nabolag. Så da har vi funnet, da har vi gjort rede for det, alle globale og lokale ekstremalpunkt. Og legg merke til en ting, at hvis vi sammenligner litt med denne figuren her, så ser vi det at når definisjonsmengden til f av x ikke er begrenset, og her er en ikke begrenset i dette tilfellet, så er det ingen globale ekstremalpunkter. Her er det bare lokale ekstremalpunkter. Så la oss skrive ned det. Når definisjonsmengden ikke er begrenset, altså den kan være hva som helst, minus uendelig til uendelig, så har f av x ingen globale ekstremalpunkter. Så har f av x ingen globale ekstremalpunkter. Den har kun lokale. Så det er en stor forskjell på denne situasjonen og denne situasjonen.